Han angriper meg, og jeg forsvarer meg. Og da tar advokaten resten, det jeg har å si nå. Du kan spørre de tre her, vi så alt sammen. Kan blande oss ned dette her? Oppløs. Ja, der vi to helt enige. Just nu så försöker jag och min fru att få barn. Jag är steriliserad, men det vet inte hon. Jag tycker att det är svårt att hitta ett sätt att berätta det på. Eftersom jag steriliserade mig så långt efter att vi träffades. Men ja, så länge jag är glad och fortsätta försöka så är det okej med mig. Hej Paul. Vad ska du med bror din? Känner du bror min? Nej, inte sant? Ja, det var jeg som vant den. Coldplay sin låt I Will Fix You på repeat på en høytaler ved siden av. Helt jævlig. Han klarte ikke å løfte den, ikke sant? Han ble jo 160 kilo drøyt på slutten. Hva faen? Måtte prøve å sage ned greina for å få den ned. Det gikk jo ikke, saga kilt seg fast. Da måtte jeg henge med full kroppsvekt for å få den helt til greina knakk. Sterkeste ja, i hvert fall. Ja, og da velte jo han opp på meg, ikke sant? Og greina etter. Ja. Og der ligger jeg bom fast i hvert fall en drøy halvtime. Ja, tenk på det. Din egen bror oppå deg. Som en jævla dyne. Satt jeg bom fast der, så låta gikk om og om igjen. I will try to fix you. Det er på. Takk skal du ha. You try your best, but you won't succeed. Måtte bare. Skulle ikke ha gjort det. Nei, spør ikke det. Tror du ikke Adam blir en bra pappa? Nei. Han blir det, Henrik. Han blir det. Adam kan ikke bli pappa. Okay. Adam har sterilisert seg. Så det var jeg som runket i den koppen. Den testen der er min. Den som du har fått. Adam har sterilisert seg for lenge.